Vi dropper å drikke vin, for Solveig er litt sånn strikstype, OK? Wow. Se på de fargene. Wow. Se. Hva er det for noe? Nei, ikke noe. Jeg vet ikke. Drakk du vin før vi dro, eller? Nei. Nå må du ha fått i det sånn som du oppfører deg. Ikke noe annet enn den soppstuinga. Hei, hei! Hei! Bare kom inn. Ja. Ja. Jeg tar meg plass i noe. Ikke noe vin. Hei, Solveig. Det var lenge siden. Og så koselig at vi ble invitert på lunsj. Ja, nå spiser vi. Og så ser vi på festavtalen etter det. Ja. Dette er mannen jeg har funnet meg i livet. Hei. Per Ivar. Hei. Per Ivar Nilsen. Hei. Hei. Du, han er interessert i sopp, han også. Akkurat som du. Mm. Jeg leste akkurat i avisen om unge mennesker som plukker sopp bare for å ruse seg. Er det ikke forkastelig? Jo, grusomt. Fantastisk kvalitet på denne soppen her. Ja, Per Ivar er veldig opptatt av kvalitet. Det kan nesten bli mye Per Ivar. Ja. Ja. Du, jeg lurer bare bitt litt på om jeg skal gå en tur på toalettet før vi setter oss. Ja, du kan jo bli med, Per Ivar, så kan jeg vise deg hvor det er. Kom. Kom. Hva er det? Hva er det med deg? Du er jo helt merkelig. Ja, bare føler meg litt Kanskje det er den soppen du spiste? Jeg har hørt at noen sopp er så sterk at det er helt som LSD. Nå tar du vann i ansiktet, og så smiler du, og så er det hyggelig, og så sier du ikke et kløyvord under hele lunsjen. Jeg prater, OK? Vær så god. Jeg husker spesielt godt de gamle sankthansaftene vi hadde. Med bål og du, Solveig, som hadde bursdag. Jeg syns alltid du strålte sånn av sommer. Du var så utrolig vakker. Det høres så deilig ut. Ja. Jeg skulle vært der. Og så husker du fisketurene. Ja. Tre generasjoner om bord i den gamle båten. Det ble jo ikke mer sommer enn det. Jeg må si du har en imponerende hukommelse. Tusen takk. Det sa jeg. Ivar Nilsen er ikke hvem som helst. Mannen min er så veldig glad i mat. Ja. Det er nesten litt mye Per Ivar. De her, disse rekene her er helt fantastiske, Edvin. Disse må du ha fiska sjøl. Jeg har i hvert fall kjøpt dem. Ja. Men jeg mener det, Edvin. Sånne menn som deg, de finnes ikke lenger. Altså. Det er ekte mannfolk som bare bretter opp ermet og får ting gjort. Liksom. Han har alltid vært glad i voksne menn. Og så møter du Solveig, da. Som kom løpende. Deilig og smekker i noen deilig duvende sommerkjole mens hun strålte om kapp med sola. Og så fløy dere inn i livet til hverandre. Som to sommerfugler. Elskende i en deilig sommerliv. Du vet at mannen min han har alltid skrevet litt sånn dikt og poesi og sånn? Ja. Han er litt livskunstner-type. Solveig, jeg så en gang stjernehimmelen speile seg i en brønn. Men jeg har aldri sett to øyne hvor sjelen speiler seg så vakkert som i dine. Ja, men der. Nå ble det jo veldig hyggelig her. Ja, det. Det er så deilig her! Deilig! Er det der, altså? Der, altså! Veldig hyggelig. Det er deilig, det er deilig. Nei. Ops! Det er jo så siste gang du skal på sopptur alene.